Jeg holdt på å si skiløper fra barnsben av, så det å gå på ski blir jeg aldri lei av. Både bortover på fjellet og spesielt på toppturer. Selv om jeg ikke er den største risktakeren, så syns jeg det er utrolig morsomt å gå på toppturer. Jeg var aktiv skiløper, altså langrennsløper og orienteringsløper da jeg kom til Nord-Norge for fryktelig mange år siden. Og da drev jeg på et sånt relativt høyt, sånn nesten nasjonalt nivå, og jeg ble nordnorsk mester i langrenn på et tidspunkt etter at jeg flytta til Nord-Norge. Om sommeren så har kajakkpadling blitt en veldig viktig aktivitet for meg, og startet sesongen i går kveld, og det var fantastisk.